I Excel så er formler og uttrykk som foretar en operasjon, for eksempel regning, logisk test, tabelloppslag og så videre. Det som er vesentlig da, det er at formler ikke bør inneholde tall, men referere til celler. Det gjør at det blir lettere å bygge opp bra modeller. Først skal vi se på en måte å skrive formel med aritmetisk operator, sånn som pluss, minus, gange og deling og så videre. Han bakermesteren vår, så han vil se samlet variabel enhetskostnad per pose med rundstykker eller bakevarer eller hva det er. Først trykker vi det vi vil ha ut av den, skriver lik. Så trykker vi på B2. Så ser vi at den B2 står i blått, og den får en blå ramme rundt seg. Trykker vi på pluss, neste, den får en rød ramme rundt seg, og den blir rød nedi der. Pluss den siste, den blir lilla. Og akkurat den funksjonen gjør at det blir lett å holde styr på hva du har med i formen din. 4 kroner og 10 øre. Det ser jo riktig ut. Nå skal vi se en annen måte å gjøre det på. Du kan bruke autosummer her. Da ser du at den tar med det området den skal ta med. For også 4 kroner og 10. Eller du kan skrive alisummer og markere området. Excel utfører regneoperasjoner på vanlig måte, altså parentes, eksponent, divisjon, multiplikasjon, addisjon og subtraksjon. Den rekkefølgen overstyrer du med andre parenteser. Sånn. Vi skal se på det ved å beregne realrente. Den står på boka, side 182 for så vidt. Den formen er slik, 1 pluss nominell rentesats, delt på 1 pluss inflasjon, minus 1, får vi 6,67. Ja. Og hvis vi gjør det her nå uten uten parentes, så ser det sånn ut. Det som vil skje nå, er at Excel tar B2 delt på 1 først, før den trekker alt sammen. Da får vi 17, og det er en ganske stor forskjell. Nå skal vi ganske raskt se på logisk test. Vi skal gå mer inn på det i timen. Men hvis vi ser på skatteeksempel i boka, side 185. Her skal vedkommende kun betale toppskattsatsen på 9% hvis inntekten er over grensa. Og vi, for å få til det, så har vi en funksjon som heter hvis. Det vil si hvis vilkår er til stede, så skal vi ha en verdi, og hvis den ikke er til stede, så har vi en annen verdi. Da har vi først den logiske testen. Så altså hvis personinntekten er større enn toppskattgrensa, og hva skal vi ha hvis den er sann? Jo, da skal den betale skatten. Men den skal kun betale skatten av det som er over grensa. Sånn. Så hvis inntekten er over toppskattgrensa, så skal vi ha inntekten minus grensa ganger satsen. Da betaler du kun
toppskattsats for det som er over grensa. Hvis den da ikke er over toppskattgrensa, så skal du ikke betale noe som helst.